Halleluja. Det godt å være i kveld. Godt å stande i kveld. Jeg er spent til det dagen. Jeg kan døyla Guds ord vidt ikon. Jeg er imes slutøkka. Jeg og Jan og Terje vid sikkert veldig imes. Jeg er at meg tåsa en bådskap for kveld. Eller det. Til konfera til 4 Korint brev kapitel 3. Til som har boi blivet ikon. 4 Korint brev kapitel 3. Der börjar vi att läsa 3 skrifter. Jag har en bådskap här i det som är faktiskt ur en röd som är kallat för Frælsi från ótta. Och jag tycker att Herren han inte bara nämner vid till kväll, men jag tycker också att Herren inte är tala til du i kvöld, og lært oss et år oppfyrir i kvöld, så at du kommer suttjak for du erst i hånden, for at du øyer i hånden, og for at du kan gjøre i hånden. Halleluja. Og jeg halte til at vi for alle bare börjar vi å lese her 3 skriftstøyene fra 4 Korint, kapitel 3 først, og så finner vi det til 1. Johannes brev. 4 Korint, kapitel 3, vers 16 sier at vita tid ikke, at tid er tempelgods, og at ande gods bor i tikkun. Vita tid ikke at tid er tempelgods, og at ande gods bor i tikkun. Der han så færa til 1. Johannes brev, kapitel 4. 1. Johannes brev, kapitel 4. Og her leser vi ta 4. versen. Her stendur tid bøtten mine er og av gode og heva sikratøyr. Tog han som utikkun er større enn han som i heimen er. Tid bøtten mine er av gode og heva sikratøyr. Tog han som utikkun er større enn han som i heimen er. Jeg kunne huske meg lykke at lise i øyne i Johannes evangeliet, kapitel 2. Johannes 2. Og her skulle vi lese 8 skrifter øyne, og til vers 29. Her sier Jesus at «Fægir min som hever givet meg han», og han tåser om seisøyn, «Fægir min som givet meg han er større enn ødel, og ånden kan riva nek ur han fægir min». Halleluja. Nå, Guds ord tåser om her er at God bor ut her. God bor ut her. 4 Korint kapitel 3 og vers 16 sier at «Vita tid ikke at tid er tempelgods», og at God bor ut hikkun, at tid er tempelheilig enda, så God bor ut hikkun. God bor ut her. Han bor ut her. Jeg har ikke sagt det her, at du er ikke øynens Guds sommerhus. God kommer ikke øynens av vidtja til øyne for et eller tverfor når måre, ta et i sølsken til en løyve. Ta et i sol og gode der til en løyve. Når God bor ut til en hjärsta, 4 timer døgnet, 325 der måre. Eller 36 tror jeg det er til han. Han bor ut her hver den øyneste det jeg gjør nå. Han bor ut her alltid. Øysen tar det myrkskudja luftene, tar det torsførst ut, tar det torsført tøyre til en løyve, tar det erste storm og luftsyns, så er God her. Han bor ut her. Han bor ut til en hjärsta. God bor ut her. To er hans bostad. Ja, God bor i himmelen, men han bor øysen ut her. Han er tjat her alltid. Halleluja. 4 Johannes brev, kapitel 4, vers 4, sier så, at han som utikkun er, for han som ut her, God som er ut her, det er også 4 Korint 3, God som bor ut her, han som utikkun er større enn han som i heimen er. Og vi vet at Bibelen tåser om han som i heimen er, Bibelen tåser om djevelen, eller om henne, et eller annet, antikrist, og så videre. Bibelen kallar med landet djevelen for goden tjahesen i heimen. Men Bibelen sier til at God som ui okkon er, han er større enn han som i heimen er. Han er større enn han som i heimen er. God er større enn han som i heimen er. Han er større enn djevelen, han er større enn 8 kvart allop som kan komme fra djevelen. Han er større enn 1 kvart omstøver. God er større. Og Bibelen sier til i Johannes kapitel 2 som vi les, han er større enn alt. Halleluja. God som bor ut her. God som bor ut her, som jeg sier, kvann det av hjørnen, så øyne hver tog, han er større enn fudgjenden. Han er større enn fudgjenden. Tropløyken kjør bare nekvann av okken til det at anten så vidar vi ikke God bor i okken, eller vi ikke bevisst om det God bor i okken.
Några människor har åbenbart en föreställning om det att Gud som är i himmelen är en väldigt stor Gud, men Gud som bor i mer till en liten Gud. Men Gud som bor i himmelen till den samma som bor i din hjärta. Och till en väldigt Gud. Det är en stor Gud. Han är större än öll, säger Jesus. Halleluja. Halleluja. Vi skulle færa att till en kända söv i Bibeln som är från 4 Samuels bok, kapitel 16. En klassiker. Och en sundagsskola söv. 4 Samuels bok, kapitel 16 till om David och Goliat. Halleluja. Halleluja. Bibeln säger, vi läser Kolosserbrev kapitel 2 om dig Jesus av krossen. Så säger Bibeln att Jesus sikrar över mörkrets välte. Bibeln säger att Jesus han gjorde ticknar och valten till skammar tan dagen ta han sikrar över timmen av krossen. Jesus sikrar över mörkrets välte av krossen. Och ta djävulen möter det här, ta djävulen liberat här, ta djävulen möter det här. Ta möter han inte ögnast här. Tusen han tryggvande. Ta möter han inte ögnast här, men han möter Jesus. Han möter Siorsherran från Golgata. Halleluja. Honom som är större än han. God som bor ut här är större. Och ta djävulen möter det här så möter han gode. Och det är det som säger, det som är bara troblöjden till många av oss, det är att vi har inte sett den. Vi är inte bevusst om det att han som är i oss är större än fienden. Och tog redan vi undan först. Fienden är bängen för oss. Fienden är bängen för tryggvande människor som har finnit hettar uppenbara som det inte uppfyrer att God bor ut hemma. Att han är väldigt god bor ut hemma. Bibeln säger att stand i djävulen med dig och han ska allt Flutja fra dikken. Halleluja. Nu vi läser här i 4 Samuels bok kapitel 16 om David och Goliat. Och jag får läsa några skriftsteder. Och för börjar vi i vers 8. Här ständer att från vers 8 att filistarer sauna och hersyn till Bardia. Tar sauna sig vid Soko som hører til Juda, og tog støv og middelen Soko og Seka og i Efes Damim. Saul og Israelsmenn sauna seg vi, tar tog støv i Øydsdale, og gjør det seg til at herja av filistarer. Filistarer stod i fjallet i Øremeien, og Israelsmenn vid fjallet Hinemeien, så at deleren var i middeltøyer. La han lykkes stekka her og færa, her vi akkurat i middelen her, altså søyen her, vi kommer atter til her, lyd i øyeblikk. La han lykkes lese fra 5. Mosebok kapitel 20. 5. Mosebok kapitel 20. Det som vi leser her i 4. Samuelsbok 16, det at filister kom i krutsk mot Israelsmannen. Og tar samlet seg ved en del, tar standa ved kvørset fjall, en del i middeldøra, tar til røyer for bare til mot hver nøren. Nå, i 5. Mosebok kapitel 20 leser vi om nøkker bån som Herren gjør, om vi vil ikke ta det for krutsk. Og et år fra Herren tar det kjem til krutsk. Og i beskriften av kapitlen er det faktisk lov om krutsk. Jeg kan huske meg at lyset de 4 første versene i kapitlen her. 5. Mosebok kapitel 20. Her stender at ta i 2 ferdig bardia, med det fortjente tøynen, og to sarst, og legg mest til at det stender, og to sarst, hestar og vaknar og møyre hersfolk enn to over sjølvor. Måst du ikke reast høyr, til Herren god til er vidt her, han som løyde til ut av Egyptalande. Ta i tid så herja og i bardia skal presteren stå fram og tala til falske. Han skal si av høyr, høyr Israel, tid halta og idé ut i bardia med det fortjente tikkara. Lært de ikke med å fatla, øktest ikke, vær ikke benkner, reis tar ikke. Til Herren god tikkara kommer sjølver vid tikkun, a berjas fyr tikkun, med det fortjente tikkara og gjerga tikkun. Halleluja. God penslade ut her for Israelsmannen hva han skulle gjøre, og så kom han akkurat lauer ved vidjande krutje, at han la her. Men han penslade ut for Israelsmannen først til Arne Fære krutje. Han sier Vittor at lært ikke med å fatla, øktest ikke, vær ikke benkner, reis tar ikke. Det var ikke hva flere år vi kunne brukt. Men han penslade ut for at vær ikke benkner, vær ikke ratter for vidjande. Kvoi, tog jeg kom selv vid tikkun, og jeg skal gjøre ting sier. Halleluja.
Och jag är så kanske så gammal nu tror jag. Man minns så sannsnar från halvfjärsen och forsen. Jag är så där gammal då. Men ta och för några år sedan då såg vi den här sanchen här den här en att han var sänd Juda fest och en annan var sigur in i moin. Ta i haltig fri lät det godstruja struje. Sigur in i moin. Men det är egentligen det som God säger här i Jesus män. Han säger, jag ska komma vid och göra siren. Halleluja. Nu, det han stövan som Jesus män är i hans löten här i för filistaren. Det är till att tar er fan i bardia. Tar stand här till rojal för krutch. Och så händer det här att det är sin här halmgång med över en Goliat stod fram. Tar Jack halmgång med över fram och filistar här någon han var ur gatt och att Goliat. Han var 6 alen och spann hövor. Och hade någon här en koppartjolm och han var i ringbrynjo som 5000 seklar av koppar var i. Han är kopparspänkor av böjnen och kopparspjöd här. Spjödskaft hans var som vevbommor och bläja spjöd hans var av jattni och via i 600 seklar. Undan honom jäkt han och i bär sköld hans. Så läser vi det här i vers 8. Att han stod nu fram, röpte till här Israels och säger vi tar. Kvi halda det fram och atla här ja. Er i ikke filistaren og tid trealer Sauls, velge til man og let han komma om han her til moin. Er han med for jeg berjas vi med og fettla med, så skulle tid være trealer tikkara, men ver evig iverlodan og fettli han, så skulle tid være trealer okkara og tjena tjokken. Framveis sier filistaren, har vi i det hoa her Israels, kom vi manne så vi kunne berjast. Liksom til merskes kvært i vers 11 sier. Ta stender her, ta i Saul og alt Israel hørte og hes i år filistarans. Rattost tar og øtta og størlige. Ta rattost og øtta og størlige til det hørte og hes i årene. Nå, det som hender her at nå i hese søvn om David Goliat, det at David, han hei trutja botjar som var i herren til Saul, og David selv var hjemme og passet i småfæri til færisøynen, og pappen, han sender han vid breion til brødskynar. Og ta så David kommer til herren og til tilhaldier som det var, så styr Goliat framator til hoa her Israels. Og la han lukka leipa over til vers 22. Vers 22 sier at David leie til og han viser fra seg til honom som helt vakt i vifferen, og skundar seg av sted til herren, ta han kom her, holdt seg en brødskynar. Medan han tog seg vid tar, kom halmgangen med en Goliat ur gatt, ut ur filistarherren, og røpte som år som han var vänner. Og David hørte til han. Og legg mest til det sender David hørte til han. Så stender det til vers 24. Ta i menn Israels, sau mannen, flytt og tar atler rastloslittner undan honom. Ta i tar sau mannen, Goliat, ta flytt og tar rastloslittner undan honom. Israels menn tar flytto undan filistaren, tar hørdo hendan Goliat, og tar sau hendan mannen. Det som tar sau, det som tar hørdo, skapte de øtto i tar løyve, og det gjør det til at tar flytto. Og til såles øtto kommer inn i løyve til mennesken. Det jøkken okkara fysiske sanser. Det jøkken til som vi sutja, og det jøkken til som vi høyra. Det er så løs djevelen løyber av i øtta. Det er så futtjenden løyber av i øtta. Han vil komme mot der vi øynet løyren. Han vil fortelle der øtta et eller annet. Han vil vise der øtta et eller annet. Og sier, hva skal jeg hatta for jeg gjøre vi til? Et eller annet du vil høyre øtta et eller annet. Og han vil komme vi øyne tanker inn til høyt og sier, hva skal jeg så løs for å gengast her? Og du blir lust etter, og det skaper øtta til en løyve. Men det som verst å lese i hans hendingen her, og det er fantastisk som vi sier her, søndagsskolasøvner kunne tale til dere vi først. Man helt nesten man blir for gammel til å lese der, men det er fantastisk som Guds ord gjør dere noe nytt vi først. Rettelig ofte. Så leser vi om her David, den her unglingen. Han hørte det samme, men han reagerer ikke på samme måte som resten av folkene. Det stender om David her at han spyr vers 60 at hverja løn fært han og dreper filistaren og slipper Israel fra skommene.
Ty kvar hesen omskåren filistare, han vågar sig att hoa her hins livande gods. David reagerar på en helt annan måte än resten av folkna. Och det som så händer till att David fel Saul, och kapitlet nog så länge, ska inte läsa allt, men låt läsa några verser 30. Det ständer här att hvis vi leipa nio till vers 31. Det ständer att med det spurtes som David har sagt, Saul fick ösnen att höra till och sände på efter honom. Ta säger David till Saul, ungen må missa möte. Tjänar tun ska färra bergas vid hända filistare. Saul svarar i David, du är inte förr för affär i möte som filistare och bergas vid han. Du är ungur och han har varit bardiga med över från att han var ungur. Men David säger vid Saul, tjänar tun har rökta små färgsons. Kom till leib eller bjöden och för vi en kreatur ur fylsnen, så leib jag efter henne och fällde henne och skrattade till ur gap i henne. Lejon så amet, tröj vi och käck henne och fällde och dräp henne. Bäge leib och bjöden hever tjänare till en dripe. Och heson omskarna filistare skall gängas som taimon. Efter fyra han hever hoa her hins livande gods. Jag ska läsa det inte mer här. Nu var det läsen och snäck för det. Men jag hade jag bruk för att läsa det för att jag skulle sucha kvar väl för fram här ända där igen. Ta I läset här så kommer jag huxa det är fantastiskt. Det är mest svårt att hur du kan läsa i Bibeln och östen för han skulle sucha det. Hur du kan läsa i Bibeln om två rimska personer eller två rimska balkar människor som sucha det samma eller som höra det samma men som reagerar på fullkomliga för sin måte. Jag kommer ihåg som, jag hade att göra det som nämnde jag här, jag var inte av Susan Tala, att hon nämnde om Josef och Kaleb, eller hon tog sig om tortugen jösnarna, eller tortöllen jösnarna. Du har så tortugen jösnarna, eller som kommer efter land, när tar sig landet gott, det flyter I mjölk och hon inte, men vi kunde inte ta det, vi inte för att ta det. Josef och Kaleb, tar samma landet, tar sucha akkurat samma och tar sig varska vi kunde ta landet. God vi och eller standa vid väl I egen herrans så vill han ge oss landet sig Josfa. Och det är fantastiskt att sucha hur två balkar människor kunde sucha det samma vi tar fysiska egen men kunde komma till fullkomliga första konklusion. David ett annat döme på det här. Så säger David här I vers 33. Framvis säger David, Herren hever bjarga mer ur klaunen av leiv og bjøden. Han skal øysne bjarga mer ur hånden av hesom filistaren. Ta sier Saul vid David, fær Herren skal være vidt her. Hvis vi så leipa ned til vers 44, det som hendte så I vers 44, det at David fer ut I møte Goliat, og berges vi han. Och det ganska känna till Erik och han läser ju brinjorna för Saul och han passar han inte, han vill inte bli ojenne, han får vid en slungeband och steinen mot David, mot Goliat. Så kommer Goliat I sin filistaren mot David, ja? Vers 34. Vers 34 sänder filistaren säger vid David, ju hunter så du kommer mot mig vid stäve, och filistaren bannar David om godsyn. Så han säger filistaren vid David, kom her til min, så skal jeg gjøre fuklen himmelsens og dyren av marsjene kjøtt ut. David sværer I filisteren, og legg vel merke til det som jeg leser nå, jeg sier neste 2-3 versen her. Så skal jeg stekke her og lese 4 bils. Men her stender, David sier filisteren I vers 45, «Tu kommer mot mer, vi svøre, spjøte og kastevåpne. Men jeg kommer mot det her, og I navn I Herrens, Guds herskærerne, Guds herfylgning og Israels, som to hever hoa. Og I det skal Herren djeva til I hender munar. Jeg skal drepa til og høyga høyde av til. Og jeg skal I det djeva fuklen himmelsens og taimon vittledyrnen av hjørne lujtjen av filistarherren, så ødel hjørnen skal sanna at ein god I Israel. Og alt dette folk skal sanna at de ikke vil svøre og spjøte Herren frelser. Og legg mest til hva han sier så det. Tui bardein Herrens. Tui bardein Herrens. Og han skal djeva tikkun I hender okkara. Jeg vet ikke om David kjente til hase her
Alltså versen här från 5 Mosebok 20, men hatta minner mig för en äckliga nekv att här som Herren säger vid Israel i 5 Mosebok 20. Han säger till bardainer Herren, så han ska geva till kun händer okkara. Halleluja. Kvärt var orsöken till att Israel vann hända dagen. Kvärt gav Israels folk syren hända dagen. Det som gav Israels folk syren hända dagen kunde vi se på en måte var David och hans slångband. Det att David tog ända steinen och slångde han och rakte pannorna till Goliat. Det var en naturlig suja av sikren hända dagen. Det är att David brukte sitt slångband. Han är säkert brukt nekva tog att öva sig vid sin slångband. Han är säkert brukt och på bäg leiv och bjöten ösnen hela slångbandet. Så det var en naturlig suja av hessen sikren hända dagen. Men det var först och främst en naturlig suja av hessen sikren hända dagen. Det var först och främst det att Gud gav honom syren. Men du kan spyrja dig självan, kvui måtte David till att göra dem syren? Kvui måtte David tro in här och fär mot Goliat för att Israels folk skulle vinna syren av dagen? Var god inte han samma för resten av Israels folk? Jo, det var han. Det var han. Han är god Israels. Särskilt du, God gav honom syren, ja, till han säger att barda in Herrans. Lyftene som God har givet dem till det, jag ska komma vitt, jag ska geva dig om syren. Men det som David ger, nu husker inte om slångebandet, men det som David säger hända dagen, egentligen det som ger dem syren. Årene och i munnen av David i hända dagen, ger Israels folke syren. Halleluja. Halleluja. Och tid, Guds år och i tyckare hjärsta, och Guds år och i tyckare munnen, vi till öjnuk för att vi geva till syren i fudgendan. Guds år och i tyckare hjärsta, och Guds år och i tyckare munnen vill till öjnuk för att vi geva till syren i fudgendan. David sier trutja affärerna. Lägg mest till det. Vers 6 vid svickor. Här ständer vers 6 och Herren som hever bjarga mer och klåna levbjöd, han skall ösne bjarga mer. Vers 6 sier han, och i det skall Herren geva till händer munar. Vers 6 sier han, till barda in Herrans, och han skall geva till kun i händer okkara. David sier trutja affärerna, Aren han näkan till liv av Goliat. Och han näkan till kastar steinen mot Goliat, så säger han trutja för Aren, Herren skall bjarga mer. Herren skall geva mer syren i här. Halleluja. Och till Guds ord ut i din hjärsta som säger, som kommer ut av tunneln munne, till geva till syr till öjning för att tog. Halleluja. Låt hon færa til Salma 91. Så vi skal ikke teka lenga tog jeg tror. Så er det som sier, fudgenden han vil prøve at komma vid svika allt mat. Han vill räkna att komma vid liknande. Han vill komma vid en eller annan boven på en eller annan mat. Och jag var själv på det här. Han vill fortälja till er, här kommer att gängas på tann matan. Tu kommer att dodja av tog i vannlockne. Tu kommer att bli sjuker av tog i sjukne. Och så vidare. Och han kommer vid en boven om ett eller annat som skapar ett tunn liv. Och så här du kanst välja att göra efter för de öttan och bli bunden av de öttan. Och jag var väl på att jag är själv att leva och vara plava av öttan. Men du kan också börja ta Guds ord till dig. Du kan börja ta Guds ord till dig in till ditt hjärta. Och du kan börja rösa dig här i tog stöv som du är stå i. Och du kan börja att tala och säga nej, Herren är god mot. Han ska bjarga mig. Han skal gjøre meg syren i hans nøsjen her. Halleluja. Guds ord ut i din hjärsta. La meg si det også. Guds ord ut i din hjärsta og Guds ord ut i din munne vil til øyne kvarje tog og øyne kvarje øyne gjøre til syren. Halleluja.
Nå, Salmer 91 en salmer mer damer ekla vel, og jeg tykker det mange vi mer som halda til inn i. Det en salmer om vernd, det en salmer om bjerging, som vi kunne teka til okken øysene. Og jeg kunne huske meg her øysene at jeg kunne huske meg faktisk av lysen av salmen her. Jeg stendur tann og situr i løvdens haksta, og bor i skuggens alvalda, sier vi Herren. Sjøl moit, borg moin, god moin som i lydja. Til han bjergar her ur snær og fuglamansens, undan øyande peste, vi fjørun søynun skuiler han her, under vondjen hansara finner til løvd. Trofest i hansara skjøldr og vernd. Du skal ikke øktast nottarastlenar, og i pylen og i flyr om dagen, og i pesten og i snudje myskrenun, og i søttena og i øyre med dagen. Om så 1000 fallat her vi li, 20.000 vi høyre håndtøyna, skal det tå ikke rama til. Du skal bare skoa til vi eiontøynun, suttja hvor så godleis falloen søyna. Tu tu harri sjølmut, sier tu. Hin haksta hever du gjørsle bostatøyn. Te skal ikke ilthenta, og ongen plava skal komme tjalde tøyna nær. Du han gjør ongen søyn bo om at varvøyta til og ødlom vevon tøynun. Tar skulle bera til av hånden, så tu skal ongen støyne slå fødene med det. Av leiv og høggarm skal du trampa nyer ungleiver og drekar. Vid til at han heldur seg innat mer, skal I fryan ut. Jeg skal bjerke honom, vid til at han kjenner navn mot. Han akkallar meg, og jeg skal svære honom. Jeg vi honom I negene, jeg skal fryan ut og lete han komme til høyre. Vid langon løyve skal jeg mette han, og lete han skoa frelsemoina. Halleluja. Nå her så negv år som vi kan teka til okkom. La meg lykka, la meg lykka hitje etter noen favon setningen I kapitlen her. Legg mest til noen få ting I kapitlen her. For det første, så sier Årgod sier, legg mest til at hos År sier her at jeg vi honom og I negene. Han sier her I vers 1 at vi til at han helst innat mer skal fryan ut. Jeg skal bjerke honom, vil han kjenne navn mot. Han akkallar meg, og jeg skal svære honom, vi honom I negene. Jeg skal fryan ut. Sars du, du så en tryggvande, mest ikke til at du ikke kommer I nei. Det mest ikke til at du ikke kommer I troblager. Det mest ikke til at du ikke kommer I stormar løsens. Hos år sier ikke til at du ikke kommer I nekka nei, men hos år sier til at vi hånden I neiene. Jeg skal bjerke hånden, jeg skal fri han ut seg hos år her. Halleluja. Nå, legg også mest til hos år her, at han sier her, Guds år sier her I vers 2, at han som sier I løvsens haksta og bor I skuggens alvalda, han sier vi Herren. Han sier vi Herren. Og I vers 9 sier han, tu herre sjølmut, sier tu. Halleluja. Tu kast, som vi sier, blir teka Guds år til du, med til annet Salm 51. Med til annet vers 20 her I Salm 51, som sier, te skal ikke ilthenta, og ungen plava skal komme tjalde til nær. Tu kan bli teka hattar år med til annet til du, og du kan sia vi Herren. Mitt uttunne nei, så kan du börja sia vi Herren, Herre, takk for at du god min, sjøl mot borg min som lydja. Du kan börja sia vi Herren, Herre, du svært min, og du han som bjergar mer ur hese neien. Halleluja. Guds år ut henne hjärsta, Guds år ut henne munne vil gjeva at her sier. Nå, legg mest til her, øysene, da sender du vers 6, at om så 1000 fallat her vi li, 20.000 vi høyre håndtøyna, skal til at tau ikke rama til. Forstitt at hvis du bor I en boie på 11.000 folk, 11.008, og du har han øyne. Og alle henne 11.000 folk som døy og øyne der sørt eller pest. Og du har en øyne som ikke var deier enn. 1000 var fattel med til en vinstoli, 20.000 med til en høyre li. Hvorfor møllager held du at laknar eller hakthals serfrøyngar har du givet her at iveliva? 0. 8 til 11.000 var det møllager iveliva. Det var det vi. Så jeg forsker at det er ikke møllager her at iveliva er så 17 så festene. Vårt kvært, god gonger ikke traktølen. God gonger ikke traktølen. God gonger ikke traktølen.
Han går rett så i norre. Vi har bruk for å trykva Guds åre mer enn hva vi trykva hagtølen. Og det er ikke til at vi ikke kunne lese hagtøl. Det er ikke til at vi skulle bare avnokta verløygan og så videre. Det er slett ikke til. Men vi har bruk for å trykva Guds åre mer enn hva vi trykva hagtølen. For en tog så kom det her fram, jeg vil ta seg i ivskriften i det malatting, eller det var en av bløvene tjokken. Tujindag for kvinna, hon får bröstkrabba. Hagtølen sier det. Men varst du kvært? God gonger ikke etter hagtølen tid. God gonger ikke etter hagtølen. Guds år sier til at hvis 1000 fattler der vi høgrelig, eller vinsterlig, eller villig, tunnelig, og 2000 vi høgrelig, så skal det til ikke rama til. Blir jo takk Guds år til tøyen. Og det er kanskje noen folk inni her som har opplevd at færre gjør noen imes ting. Bare av sjuko og imes ting, og kanskje mist omkran og så videre, og man sender spyrjande i for noen ting. Men gav oss til, blir takk Guds år til tøyen fra det, ja. Blir jo takk Guds år her og det. Hikk fram etter. Liv i det sammen vi god, og takk Guds år til tøyen det. Takk Guds lyfter til tøyen det. Guds år er satt. Guds år er satt. Halleluja. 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 Lät okon røysa okon opp. Vi skal få enda med å lytte av dette. Halleluja, fær. Det er sånn jeg lyfter, nå tog jeg bare her til endan Salm 51 som er døme. Og tar jeg tæsket her fram, så er det ikke tog jeg heter bare teorifirme, det er ikke bare tog jeg heter et godt år som sender her, nei, det er også et år som er void helter, et år som hjelper, et år som bjerger, som fruer ut. Jeg void det. Jeg har selv vært her, jeg void hva det er, jeg har vært i myskre, jeg har vært i plava over 8 øyne. Og jeg vet hva det er. Og så er du erst ui tui, så føles det ikke godt. Da. Du føler ikke at det er halleluja, og det er litt av hensjoner opp og så videre. Men her, og i tui løtene, kan du begynne å ta Guds år til tui, og du kan begynne å handle på Guds år, og du kan begynne å trykva Guds år, ja, Guds år til tøyen, du kan begynne å takke til tøyen personlig, og si, hva skal jeg hete Guds år til moen? Salmer 51 er til moen. Halleluja. Og du kan begynne litt av dine hender opp, selv om du ikke føler, du kan begynne å si av Herren, Herre, du er min borg, du er min vernd, jeg ser mitt anledd til det. Lät okon lukka lett okkur eier aktor, for å vende okkur til Herren. Halleluja. Fægir i pryset her. Jeg takk deg for ditt år. Og jeg takk deg for at du er gauer. Og jeg takk deg for at du elskar okkur. Og jeg takk deg for at du innskjer at set okkur i frelse fra øyta. Jeg takk deg for at du har sagt